Ja. Rosa er død utenfor office på høyre siden ved lavaen. Ok. Jeg var jo nettopp, så jeg ventet nettopp med O2. Hvor sa du han var? Nei, over lavaen. Det med værnoden. Ok. Over lavaen, jeg er ikke bare der borte, sier han. Nei, jeg så det med i O2. Hvorfor er det gul skrift? Hæ? Fy faen. Fy, den må være stokk. Ja, hvem sa det? Maxi. Hæ? Jeg bare stemmer, nei. Nei, jeg kunne ikke at jeg ikke sheriff, jeg lover, jeg lover. Ikke det bra å være sheriff? Ja, men ikke troll, gidd å trolle hele tiden da. Vi ja, det er jævlig. Spiller litt seriøst her. Ok. Jeg har ikke sett noe som helst faktisk i denne runde. Nei, hvem dere har våta på, dere to? Kill er cirka 10-15 sekunder gammelt. Ja, jeg er oppe i lab, så jeg er 100% clear. Hvem er spesmen? Jeg ligger ned i spesmen nå. Er du spesmen? Ja. Er dropship? Jeg er på vei til admin. Hvem er dropship? Maxi. Ja, det er Maxi clear, og Jonas er clear. De kan ikke ha gjort dette killet. Jeg var på tur ned, jeg var akkurat ferdig med contamination. Jeg var på tur ned, nede til høyre. Jeg så det på admin table. Men jeg har et spørsmål, ikke sant? Ja. Hvis det ikke er diff. Ja. Kan jeg si det? Du kan si det, men det er ikke, så, det er ikke alltid så lurt, for da, blir du da kommer imposterne garantert til å drepe deg. For okay. Du er en trussel for imposterne. Men sant, hvis, man, de, for eksempel, hvis folk er giret på å stemme deg ut, sant, og så sier du nei, ikke drepe meg, jeg er sheriff, sant, da, og det er ingen andre som sier imot, sant, da kan det være lurt, kanskje. Ja, det får folk avgjøre selv, sant, men det er lov å si det, men det er ikke alltid så lurt. Ok, sheriff. Ok, sheriff. Hvordan vet du at jeg er sheriff? Jeg sa ok, sjef. Ok, jeg sa sheriff. Jeg aner meg så ut. Ok, så du er sheriff en god. Ja, skip. Jeg er permanent sheriff. Nice. Jeg vil få ut Maxi. Ja, det var litt deilig. Er det automut? Ja, men jeg vet ikke om du egentlig skal ha det på. Ja. Jeg tror jeg vet hvem det er. Hvor er det like? Det er i O2, og jeg så en person løpe der for litt siden. Vekk fra der, og han er et step row. Ja. Stemmer, bare, det, liksom... stemmer det step row? Nei. Nei. Du løp over... Hva, jeg møtte deg i døra med labs, og da tenkte du at jeg var på O2? Nei, du løp fra
fra over bøtten, bort mot høyre. Nei. Jeg lette etter den bodyen lenge. Ja. Fordi hvor den denne bodyen var i O2? Ja, der med det treet. Da tror jeg jeg møtte meg Jonas i en plass, og det var åpnet døren med labs. Jeg har et spørsmål. Cirka hvor lenge det er siden bodyen droppet? Jeg vet ikke, men... hvor lenge du lett etter den da? Hæ? Du sa du lett etter lenge. Hvor lenge cirka? Nei, fordi... jeg vet ikke. For sånn... et minutt, kanskje? Jeg møtte et ventmann av Preben oppe på labs. Preben synes det plutselig var der. Preben kom ifra... Preben kom ifra borte med camps. Yeah. Jeg fiksa lights, og så kom han gående derfra. Men når jeg gikk forbi kamera, så var ikke kamera på. Så jeg tror han kom ifra venten. Nei, jeg var akkurat ferdig på camps. Ja, Preben var i hvert fall jævla kjapt. Jeg så han aldri komme. Jeg sprang fra labs ned til... jeg møtte dere i admin. Jeg vet ikke hvem jeg møtte i admin. Vi må stemme noen i hvert fall nå. Ja, vi er 6 personer, og jeg synes det er pro. Jeg er veldig synes det tar han. Ja, men du lyger jo, Jonas. Hva er det som... nei, jeg gjør ikke det. Jeg lyger bare at jeg vet Erlend veldig godt, faktisk. Ja, men... jeg dråper ikke meg når vi ser cute, så... ok, hvem kan vota? Kompisa. Stepbro. Hvem er Jonas? Vi voter Stepbro, siden han løper like. Satser på at det er riktig, ja. Dere venter han, ok. Jeg var jo ikke der. Han bare sa at jeg var der, så var ikke jeg der. Du var over... du feirer ikke vårt der, han var lenge borte på... jo, det synes jeg godt forsvar, så... ja da! Jeg drepte Preblem. Drepte du han? Ja, det gjorde jeg. Det kan jeg si enkelt. Gud, da voter vi deg da. For jeg er sheriff. Ah, okay, wow. Oi! Jeg drepte Preblem. Får ikke vunnet det. Det er ganske bra gjort det. Da var det feil, altså, stepp på. Da er sikkert Jonas den andre imposteren, da, siden det var ord mot ord. Nei, ja. Ikke noen imposter enn. Det sa jeg til deg og i sted, at det er ikke råd. Jeg bare sier at dere taper hvis dere voter meg ut. Ja, nei, jeg tror faktisk dere ikke vet det. At Erlend, han er faktisk veldig smart, så han kommer sikkert bare til å drepe oss selv for bort og bare si sånn, ikke kjører. Men greien er nå, jeg kan jo være, har vært imposter, sant? Og så har jeg drept og bare sagt det jeg er kjærlig. Det er det jeg tror. Ja, men hva, Jonas? Det tror jeg med. Nei. Ikke dere voter meg, men da taper meg. Og vet du hvorfor jeg tror det? Ikke. Nei, fordi jeg sto på venstre reaktor, og det var en av to som sto og holdt på. Og det var han, Preblem, som gikk opp til høyre. Han sto og holdt, så jeg gikk venstre. Men en gang jeg kommer fram, så blir han drept, og den forsvinner. Ja. Så dere får tro meg eller Jonas, men jeg vet det er Jonas. Men, jeg vet det er deg, men det er faktisk ikke meg uten dere. I am the sheriff, Karsten. Vær så god, men dere taper hvis dere voter meg ut. Det er faktisk ikke tull. Ja, men tenk litt da. Han Jonas fikk ut... med Eirik. Og hvis han Eirik hadde vært feil, da hadde vi tapt noe, vi. Vi holdt det på å tape, men jeg klarte å drepe han akkurat før han drepte meg, sikkert. Nei, vi hadde tapt. Det hadde vært 2-2 nå, da. Jeg tror faktisk Erlend er forbi. Nei, faen. Ja, du sier noe der, det stemmer. Erlend, han har sikkert bare drept, som han er i posten, fordi han er faktisk veldig smart, han tenker litt. Vi bør slippe på 4 uansett da, men jeg vet det er Jonas. Ja, men det taper dere, for de er jo faktisk ikke. Hva? Hæ? Hvorfor? Faen, jeg tok feil. Dere tappte. Ja, men jeg er faktisk ikke imposter heller. En gummi. Jesus. Hva i faen? Jeg tok feil. Hey, hvem er imposter? Det må jo være Jonas. Jeg er kjærlig. Nei! Jonas laug bare rett frem i talen, så det var litt kult. Hvem er det da? Vent da. Hvordan er det for hårgården?
Er det Ventmann som er den andre imposteren? Ja. Ok, ja, ja, jeg er fornøyd. Jeg klarte å drepe en imposter, så det... Ja, det var jævlig bra. Men har vi lov å på automute når vi spiller mod? Ja. For det, jeg tror det er ødelig i staten. Da tror han at jeg var imposter som drepte noe, sant? Mulig, jeg kan høre med modsning. Nei, fy. Vent da. Oi. Hva del av at han lyger? Jeg var på labs. Håkon har sett meg på labs på cam, så han venter. Han er oppe på labs og sier jeg er på labs. Det er et dårlig forsvar. Du drev og sa sånn at det var lenge siden du var der, og det var et dårlig forsvar, Erik. Du har ikke lyst til det, Erik. Jeg gjorde oss laug jo bare. Oi, du, jeg gikk forbi det over. Hva du styrer med, Jonas? Du er jo third imposter fra Anna Venn. Haken. Nei, Preben tok det jævla farge om. Haken. Hvis vi mailer med button, hvor button den er da? Hvis den skjer, ikke sant? Ja. Og så drepte du han som ikke er imposter. Hva skjer da? Da tar du selvmord i stedet for. Da dør ikke. Men dette var innom god. Ja, det var innom god. Hvorfor du selv? Marionett, skal du bli med? Ja, jeg hadde rett og slett med han. Men det at han faktisk tok noe av Preben, det hjalp meg som feen. Ja, det var faktisk jævlig bra gjort begge plassene da. Jeg har så heltinnsatt som sheriff, og så ble jeg kastet ut. Nei, faen. Ja. Ja, vi burde uansett skippet der, altså. For Jonas var jo feil også. Ja. Ja, men du sa... Ja, vi voter to ganger, og det var feil begge del. Ja. Men du sa du vei til Jonas, sa du. Ja, det måtte jo være Jonas, for det var jo ord mot ord, sant? Men da så vi hvis Jonas bare feil. Nei, stemmer du, Jonas. Vent, man. Ja, men han gikk forbi meg der, og jeg lette etter... Nei, jeg møtte deg opp med lab. Men grunnen til at vi burde skippe var at jeg kunne drept Jonas, sant? Og så hadde... Hvis det var feil, så kunne reporterknappen kaste ut.